filmen på ekte, eller var det skuespill? Skuespill. Skuespill. Ja. Og hvordan var det å være skuespiller? Ja, det var jo bra det. Ja. Hvem bestemte hva dere skulle si? Det var Carl. Og jeg bestemte én ting. Kan dere fortelle litt om hvordan dere fant på det dere skulle si? Jeg fant på hvis han skulle få Rayquaza-kortet, så måtte jeg få alle Pokémon-kortene til han. Men det sa han nei til, så han gikk bort og sparket på noen steiner. Hvordan var det å huske hva du skulle si? Det var litt vanskelig å huske alt. Jeg har filmet to ganger, og det var kjempevanskelig å huske. Litt vanskelig. Og litt lett også. Jeg tenket litt inni meg hva det var. Og så sa jeg det mange ganger inni meg. Ble filmen slik du hadde trodd? Ja. Nei. Hva var det som var annerledes da, Jakob? Johan sa sånn, det er tulleting. Johan sa at du hadde... Hva var det så igjen, Johan? Du hadde level 1, eller... Du hadde level 30 bæsj. Det var ikke riktig, Johan. Det var egentlig feil, Johan. Hva synes familien din om filmen? Bra. De synes det var bra. At de var litt stolt av oss. Veldig bra. Og har dere lyst til å være med på mer sånn filming da? Gjett om! Gjett om!